Det var mye latter. Komikerne Anders Hoff og Øyvind Rafto er til høsten klar med et nytt programkonsept på TV Norge, nemlig Killer Karaoke. Talentshow. Mikse opp med litt Bit for bit og litt Idol. På en eller annen måte. Ja. Hvor du da på en måte får, de skal synge, flinke sangere skal synge. Så får du en liten utfordring mens de synger, mens de skal fortsette å synge. Innspillingen av programmet har enda ikke startet, og duoen planlegger nå en tur ut i norsk natur for å finne norske, fryktinngytende ting som deltakerne får bryne seg på. Vi skal en tur i skogen nå og se hva vi finner av sånne små dyr. Og ja. Det er ganske mye dyr og, og insekter som skal brukes, tassebrus i hvert fall. Det blir mye rør, tror jeg. Ja, det blir mye rør. Det blir, men det blir morsomt, da. Ja. Tror du at dere kan finne Norges nye superstjerne i det programmet her? Nei, ja, skal aldri si aldri. Nei, det kan godt være at noen utmerker seg, men det kan jo være at de utmerker seg på andre ting, da. Ja. Nei, det hadde vært drømmen, det, hvis vi fikk en ny Kjartan Salvesen. Det hadde jo vært, ja, det hadde vært fantastisk. Stort. Ja. Men det er ikke det som er kjipt, eller bra da, for det har vært mye sånn, snakk om disse kontraktene, sånn, noen skrivende på Voice og de som er med Idol og sånn. Her er det ingen kontrakter. Det kan vi love deg. Du må ikke, altså, du får ikke nærheten av å få platekontrakt. Forsikring. Ja, forsikring må du skrive under på, ja. Men ikke noe platekontrakt. Du har sånn sponsoravtale med forsikringsselskap. Ja. Vi garanterer at du ikke får noe platekontrakt. De to programlederne skal i løpet av innspillingen kommentere hvordan det går med de stakkars deltakerne som prøver seg i Killer Karaoke. For Øyvind blir det en sann glede. Overhovedet ikke. Jeg synes det er gøy. Ja, der er vi litt forskjellige. Ja, vi er veldig forskjellige. Ja, jeg synes ikke det er gøy, og jeg gruer meg veldig. Egentlig ikke lyst til å gjøre dette her i det hele tatt. Øyvind, så det, dette er bare med. Jeg synes det er kjempegøy når de blir, får slanger rundt halsen og slår seg og synger av skrekk. Skrekk blandet fryd. Og slår seg. Jeg synes det er noe. Jeg synes det er noe. Jeg synes det er noe.